hører P4s By- og Rønning-show. Ja, vi tenkte vi skulle gå litt ned på det alvorlige planet nå I By og Rønning, fordi vi har jo stadig lest om dette med den Bolivia-saken, hvor tre unge norske jenter blir sendt av gårde til Bolivia for å smugle inn 21 kilo kokain, blir da tatt havner I fengsel. Forferdelig sak. Det har dukket opp en støttespiller nå I denne saken. En advokat, det jo da ikke en støttespiller til jentene, merkelig nok, men snarere til bakmannen. Tor Erling Stoff, du har jo vært med oss I to uker på rad. Ja, det stemmer, det faen meg to uker for mye. Det som stadig slår meg, Staff, at du forsvarer jo alt som av kriminalitet I Norge. Det ingenting som for drøyt? Å, hold kjeft! Det som for drøyt med de sakene og det rare jeg får for dem, det jo alt for lavt. Ok, I forrige uke forsvarte Josef Fritzl og lommemannen. Men altså denne saken om disse jentene I Bolivia. Hva tenker du om denne bakmannen, denne narkohaien, som kynisk sender disse jentene på tur for å smugle kokain til Norge? Ja, det første jeg tenker at denne mannen lyst til å møte. Det tydeligvis en mann med et stort hjerte og den større lommebok. Hva mener du med det? Det så alle jenter drømmer om en utenlandsferie hvor de kan gå barføtt på Bolivias strender og kose seg med en piña colada og se på gutten I badeshorts. Så da velger altså denne mannen å spandere sånn drømmereise. Men det jo gærent det også da. Ja, men altså Staff, nå må du skjerpe deg. Dette var jo ikke bare en ferie. Han skulle sende dem på et oppdrag og hente kofferten. Jeg må si at jeg vondt for å se hva som så ille her. Ja. Når en mann spanderer sånn drømmeferie så det minste man kan gjøre å hente et par kofferter for ham. Så I tillegg så ga han dem 50 000 der I lommepenger. Så den eneste forbrytelsen vår venn her eventuelt har begått, å være I overkant gammel. Ja, men kokain da, Staff, med en gateverdi på 200 millioner, og de skulle få bare 50 000 kroner, det jo ingenting. Å, hold kjeft ditt laken! 50 000 kroner for å kose seg på stranden og ta med et par kofferter, det jo faen ikke dårlig. Det har jeg selv gjort opp til flere ganger, nytt en gratis ferie, måtte ta med meg noen vesker som jeg ikke visste var inneholdt. Det jo så jævla gærent det også, da. Ja, men altså, Tor Erling Staff, denne bakmannen, han har sørget for at disse jentene, unge jentene, kan komme I fengsel på grunn av denne handlingen. Det kan du ikke forsvare. Å, hold kjeft din vaffel! Altså, ordet fengsel, det jo bare betegnelse på et hus som tilfelligvis har lydtette rom og piggtrøyer rundt seg. Ja, men hva det med sakene? Dessuten så var jo disse norske pikene en gyllene anledning da, til å lære seg verdensspråket spansk. Så det noen kaller fengsel, det kaller jeg bare en litt røff språkskole. Du, Staff, jeg kan ikke forstå hvordan du kan forsvare en fyr som dette. Han sender... Hola, senor! Det sånne ting du kan lære seg det der. Ja, men det jo ikke poenget. Poenget at han sender unge jenter av gårde for å smugle inn 21 kilo kokain. Det jo kriminelt. Ja, så da. Hvis forretningsmannen sendte ut tre jenter for å ta med seg 21 kilo bananer I bagasjen, så hadde det vært greit. Men når det plutselig dreier seg om en annen vare, så blir det full oppstandelse. Nei, jeg bare spør, ja. Skal man lage spesialregler så det passer en selv? Eller kan det være en idé å ha et samfunn hvor man litt konsekvent I regelverket? Altså, du, Tor Erling Staff, du ser altså ikke forskjell på bananer og kokain? Det I hvert fall ikke etter en 10-12 halv liter, da klarer jeg ikke engang å finne veien hjem.